Jeg vil ønske deg hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag så er det nok en gang vi skal spille på Nordic serveren. Og for dem som lurer, hvorfor rakker du facecam? Fordi at jeg skal prøve å gjøre masse produktivt på serveren, og i stedet for å filme en halvtime strekk uten å stoppe og pause facecam og sånn, så tar jeg det uten facecam på fredag. Så det håper jeg går greit. Uansett, jeg er ferdig med huset. Dette skal da bli huset hvor jeg skal bo i. Jeg symboliserte det med noen senger. Jeg tenkte egentlig, jeg har prøvd å recorde det, men det ble liksom, jeg har lyst til å prøve noe veldig interessant, men det fikk jeg dessverre ikke til. Så jeg har ikke kommet så veldig langt på introret. Litt grann det som noe skjer. Her skal det være masse hayballs og litt sånn. Så det blir ganske sweet. Men i episoden her, nå helt på å glemme temaet hva som kommer, så skal vi lage en, vi skal lage en, hva heter det da? En XP farm, siden jeg har vært litt grann og loket litt grann på serveren, og da har jeg klart å funne, en sånn fantastisk skeletten spawner. Så det vi skal gjøre i dag er faktisk å dra dit, så vi får, for vi får laget det. Uansett, ja, jeg bare glemmer alt hva jeg gjør, men vi skal ta med oss det her. Det her vi trenger, absolutt alt sammen. Det her vi trenger materialer, samle det. Ikke så veldig mye, men det er det vi trenger egentlig. That's it, så jeg skal komme, meg i gårde nå. Ta bare en liten båt, og så skal vi dra dit hvor jeg skal være. Og da har vi gravd oss, da har vi gravd det som var igjen, og da har vi 4 utover der, 4 utover der, 4 utover der, og 4 utover der. Og da må vi grave oss 2 dypt nedover, og her ser jeg altså da møter jeg på en mineshaft, noe som ikke er helt meninga, men det får vi blokk, ut etterpå. Når vi er ferdige å grave nedover her nå. Og da har vi også gravd oss 2 dypt nedover, så skal vi se hva vi gjør nå. Ja. Vi skal da ta og så, skal vi se nå, vi må faktisk vi må sette masse blokks her nå, så de ikke spawner inn her, for det kan bli et superkrise. Hvis de spawner inn her, så er vi, ja, det er vi på god vei inn mot, må feile veldig hardt på der, så det skal vi så absolutt ikke, det skal vi altså forklare og unngå å gjøre, for det har ikke vært noe kult at det har spawnet zombies ned her. Så jeg er sikker på at vi må ta den under her nå. Ikke spåne noen zombies her, altså. Det er fiffi. Der, sånn. Og da skal vi også ha, vi har 2 waterbucket her nå, som jeg skal lage en Infinity Water Source av. Jeg skal også plukke den her nå. Tenk at jeg skal lage Infinity Water Source her. Wow, det var ikke meningen. Det var altså overhovedet ikke meningen. Der, sånn. Og så fyller vi den her opp med 2, ja. Akkurat sånn der, helt riktig. En oppe der, og en der. Og da skal det, muligens, hvis vi gjør det her riktig nå, så skal det her igjen. Sånn her. Perfekt. Helt perfekt. Akkurat sånn vi har det. Og så må vi grave ut det her. Jeg vet at det her kanskje ikke er det mest interessant å se på. Men vi skal få litt mer interessant her nå. Så fort du kommer bortover til når vi lager, og hvor vi booster og hele bakken her. Så det skjønner det blir mye mer artigere. Rett og slett. Og der, og da skal vi da la vannet komme til oss. Rett og slett. Så det her skal gå da til her. Og da ser vi at alt vannet, alt det vi, for eksempel nå skal teste her nå. Vi skal teste. Hvis vi nå, oi, ja, det der hjelper ingen verdens ting. Nei, som ikke tenker bra. Hvis jeg får sånn hiv der nå, hvis jeg får sånn hiv bare borti der, så vil altså, alt vil da renne nedover dit. Så det er det vi også skal gjøre. Så jeg tok med veldig masse bud her nå, faktisk mye mer jeg har tenkt også. Så vi skal lage et crafting table, nå skjønner jeg at vi må ha en chest der da. To stykker kanskje også. Ja, det går fint. Vi bare setter inn sånn der. Der. Bøkket trenger start. Hvor du har crafting table da. Oppe der igjen. Og da skal vi lage, jeg kan bruke helt alt på det her, ja, det gjør jeg. Hvor jeg da vet ikke hvor mange signs jeg skal ha, jeg tror kanskje jeg tar noen til, så jeg er ganske sikker på at jeg har nok. Helt chat. Sånn, og da har vi laget signs. Jeg tror egentlig ikke det er noe mer bestrengt da, jeg tror that's it. Så, ta med 3 stacks med wood, og tar nesten ingenting av det. Ja, perfekt. Men vann skal vi ha, vann skal vi ha, vet du.
tre, sånn. Og det vi skal da gjøre, det at vi skal bygge oss, nå ser jeg at også den, og ja, det går fint, det går veldig fint også. Der, sånn. Og så ser jeg nå, en, hva som stopper for her nå? Er det grabberen som stopper for, eller hvorfor domde? Her vet du, nå fikk han. Og da vet du, når vi har kommet hit, så skal vi lage en her. Vi skal lage en her. Så skal vi lage en her. Og sånn der. Og nå kommer det litt sånn, ja. En liten lurefaks. Hvordan er dette her sånn? Hvordan skal den ok, vent da. Den er litt for langt inn igjen, faktisk. Den tenker man jo. Så vi må ha den en lenger ut. Er det sant? Nå er det på ruga på gravelet. Sånn der. Så skal vi sette en der, og der, så vi skal gjøre sånn her, og da, når den der har fulgt opp her, så blir den fulgt opp hit, og så går den opp her. Perfekt, ok, så da skal vi bortover, vi skal da, oi, her var plutselig en zombie til, det er forferdelig mange zombie her, så det merker jeg faktisk ekstremt godt også. Og da er vi trolig ferdig, jeg er ganske sikker på, jeg har da vært litt hull her nå, så da, den kan spawn i. Så skal vi komme oss tilbake til, nei, til Damograv andre enn vi faktisk, og vi skal komme oss til kista og sånn. Tror det her nok, og så skal vi bare grave oss en liten vei bortover her nå. Kjente sikkert å gjøre den her mye, mye bedre off-kamera. Men dere får garantert se den her i en annen liten oppdatering. Det straff akkurat perfekt da, på kista. Så det var jeg superduft fornøyd med. Men da må vi fjerne halvparten, vi må fjerne tortisen, og så skal vi se magien egentlig begynne. På en måte, kanskje det er riktig ordet for det. Hvor sweet. Nei, men da funker i alle fall det, så jeg må si tusen hjertelig takk for du så på episoden her. Jeg håper virkelig var en artig episode også. Det håper jeg virkelig. Det har vært utrolig kult, selv om det kanskje var litt kjedelig at vi bare hjelper Mina, men det er bedre enn ingenting for å si det sånn. Jeg sa tusen hjertelig takk for du så på, legg en like, kommenter, abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitt ny video. Mitt navn er Nordavind, ha det bra!